Ja, det er jo kanskje han ikke opp for meg at først King James, hun tok så 16 år, ja, at gjøre. Fra 8 til 24. 16 år. Til som har fyllt det som det vi av neten og byta til Østen til at det finnes nekv særlig ting vi 16-11 og i King James-bibelene. Til dømes, jeg akkurat lyser jo her, is about her, Sealed by the King etter Brandon Peterson. Sexton, altså nevning nummer 1611 av Lord i King James Bibelen i Deuteronomy 16:11. Det er ikke tilfeldig for oss som vet at det er King James Bibelen Guds ord. Altså hun kom ut i 1611. Og God har sett at det taler her, God har gjort sitt år livet, funnpussa til enda tøyene, og i øynere bøk, fra til rette hebraiska teksten og til rette griska teksten, i til allhømsmål enda tøyere og i en skjeifer skurgeiere bøk, så vi kunne lytte av helt og fullkomlige, så vi ikke pjøres affæra til doktorer og ditten datten og versjoner og imsra versjoner av griskun og hebraiskun, selv om det er innenfor rett av teksten. Og vi er ikke nødt til å lære frummalen til å hava Guds ord og kunne vite at det heter ordentlig at det er rett, men vi kunne få det 100% rett og en mål som alle høymer i kiler. Det er det som er tryggve. Og la meg nå si det. Så har vi hoksa. Det var i 95 at jeg fikk først for å vite at jeg fra en profet i Reykjavik og sjømann som i Reykjavik. Var det mars eller april eller mai, det kan kanskje være i mars 95. Kom 2 profeter, kristne profeter, og kvalifirte for et sted som kom den eldre i til munnen og sier at han har akkurat fortalt meg. Vi får lukka av så Jesus, og så sier han meg til at han er bifir med kvalifirte, og God har sagt og visst om noen ting om mitt liv. God har brukt det her til imens ting og gjerne tog, så sier det at God setter det opp på hittlene, og så teker han det nyretter, og tog man tog av bøyblene. God even showed me Bible translation. Det var 95. 11 åren byrja i. Så at ta i hitje atteretter, så tok arbeid i 16 år, og 11 årene byrja i, sier God av meg at det skulle gjøre det, eller at det kom å gjøre det. Fra 95 til 8 er det 11 år, fra 8 til 24 er det 16 år. Så at som vi får atteretter, så er det 16, 11. 11, 16, 16, 11. Til at det ikke for mer. Om ikke for det her, så er det for mer. Ikke nok vi tog. Ikke nok vi tog. Nya testamentet kom ut i 2011. Kom ut i 2011, predikar
i mai måned 2020, men det kom ikke til Førja før i 2011. Just ta i King James-bibelen fylte 400 år. Opp av året. Det er helt vært ondalt ta. Altså, det er lukket som datt ned i meg. Og første prenting av alle biblene, heter den gamle som vi brukte i året, kom til Førja i 2016, 21. februar 2016. Just 500 års året for 500 års reformationsår. Altså, det er ikke 8 år ved søgne, nei, det er just. Nya testamentet, just året til King James-bibelen fylte 400 år. Oppa slag. Det er ikke god til alt det her. Ja, det slår meg nu, altså, nu i søsten, det er også om tingene. Altså, hatt ikke til veldig. Ja. Det er ikke til veldig nå. De vet at reformationsdagen er 31. oktober. Og til man råkner derfra at i Luther nelte til 55 tesene av kyrkjedittene i Worms. Da sier man, så har man helt reformationsdagen, jeg vet ikke når man begynner på det, men man helder den så enda. Og ja. Henda Bibelen. AV 611. AV stand for authorized version. Start du. Ting som skal minnast, det skal minnast. Så jeg har skrivet her attast. October 31st, 1517. The day of Reformation. 95 Theses of Luther. Sartu. Da skriver vi i Bibelen, det heter skale minnast, og så minnes det da. Og 1516, ja. Så all reformationsbibelen, retteteksten kom ut første fyrir av prente av føreskon, og i 2016, just 500 år atana reformasjonen. Vi er et protestantisk land. Jeg har vært en protestanter til min dødjande, det her skal aldri under pavan, og jeg gjelder ikke folk som fer under pavan, eller virkjenner pavan, eller gjør pøylagrunnsferie til pavan, eller luta fyrir pavan, eller åker sammen med pavakyrkjene, så er det ikke åker sammen med her. Så kan du pakka det. Du kan pakka det. Pavan er antikrist. Ja. Arbeidet tok 16 år, og jeg sitter her ja, 16 år etter, og 11 år åren til, fikk jeg vite det. Så 11, 16, 16, 11. Året Lord, 1600 og 11. Ferd, som fyrir i King James Bibelen er i Deuteronomy, hver 16, 11. Det er tegn. Og King James Bibelen er full i tegnen. Jeg kjøpte seg bøysen i 2022. Tror jeg at jeg har givet der bort hinner.
Jeg begynte til å lese når man stekket i til fikk ære bøker og være så opptidsen av bibelarbeidet. Men nå tar jeg fri, så jeg har sett meg ved disse bøkene her. Og nå fått i numerisk undrun. Numerisk undrun. Så, til det. Amen.